President, hver dag krabber og bæres tusenvis av barn inn i norske barnehager, der de tilbringer store deler av hverdagen. Regjeringen er opptatt av at de skal ha gode dager i barnehagen, og at de skal oppleve trygghet, mestring og utvikling, for å utfolde seg og utforske. Gode barnehager er særlig viktig for integrering og tidlig innsats for de mest sårbare barna. Skal vi oppnå dette, må vi ha god kvalitet i barnehagene. President, vi mener mangfold er viktig i utvikling av god kvalitet i barnehagene. Private barnehager sikrer valgfrihet for foreldre, bidrar til mangfold i tilbudet og har vært helt avgjørende for full barnehagedekning. Regelverket for private barnehager ble laget i en tid der det var behov for en storstilt utbygging av kapasiteten i sektoren, og deler av regelverket stammer fra barnehageforliket i 2003. Reglene var ment å gjøre det både enkelt og attraktivt å starte og drive en privat barnehage, sikre god tilgang på tomter og gi eierne en langsiktig finansiering av både eiendom og drift. Regelverket fungerte etter hensikten. Det ble en enorm utbygging av barnehager. Det førte til full barnehagedekning og en bedre hverdag for småbarnsforeldrene. Halvparten av barna som går i barnehage, går i dag i en privat barnehage. Samtidig viser foreldreundersøkelsen at foreldrene jevnt over er litt mer fornøyd med private barnehager. Samtidig har vi et ansvar for å videreutvikle regelverket i tråd med utviklingen i sektoren. Barnehagesektoren er nå nesten ferdig utbygd. Vi ser en utvikling hvor noen kjeder får økt markedsandel og høy avkastning. Vi har også sett tilfeller av salg av barnehager, der det kan se ut at salgsgevinster er svært høye. Vi ser også at kommunene fører lite økonomisk tilsyn med de private barnehagene. Jeg ønsker ikke en utvikling hvor de små, enkeltstående barnehagene forsvinner, der vi bare har store konsern og mangfoldet i sektoren forsvinner. Jeg er enig i at offentlig tilskudd og foreldrebetaling skal komme barna til gode. Samtidig må de private barnehagene ha rammebetingelser som gjør at barnehagene har en sunn økonomi og kan gi et godt tilbud over tid. Jeg er opptatt av at vi har et regelverk for tilskudd og kontroll som sikrer gode og trygge barnehager, og som gir foreldrene valgfrihet, og som gir grunnlag for drift av både små og store barnehager med ulike typer eierstruktur. På den måten legger vi til rette for mangfold av eiere, utvikling av kvalitet og stabile tilbud for barnefamiliene. For å få til dette må vi ha et godt kunnskapsgrunnlag om utviklingen i sektoren. Tidligere i år har vi bestilt 2 rapporter fra BDO og Telemarksforskning. Rapporten viser at deler av regelverket som ble laget for å sikre en storstilt utbygging av sektoren, i dag kan bidra til store overskudd og gevinster ved salg. President, vi har derfor igangsatt et større arbeid for å se nærmere på regelverket for etablering og finansiering av private barnehager, bruk av offentlig tilskudd og foreldrebetaling og tilsynssystemet. Dette vil skje i tett dialog med sektoren. Jeg er opptatt av at vi skal se eventuelle endringer i sammenheng og lage et regelverk som fungerer godt som en helhet. Med det arbeidet følger vi også opp 5 ulike anmodningsvedtak fra Stortinget som gjelder utvikling av regelverket for private barnehager. Et av anmodningsvedtakene omhandler nettopp hvordan kommunene kan få mulighet til å skille mellom ideelle og kommersielle aktører. Gjennomgangen av regelverket vil være ferdig i løpet av 2019, og forslag vil komme på offentlig høring. Gitt det store utredningsarbeidet som pågår, mener jeg at det vil være svært uklokt å innføre nye enkeltbestemmelser i barnehageloven på nåværende tidspunkt. President, avslutningsvis vil jeg minne om at regjeringen allerede har vedtatt flere innstramninger i regelverket. Vi har akkurat innført en helt ny nasjonal bemanningsnorm og skjerpet pedagognorm. Disse endringene vil gi høyere kvalitet både i kommunale og private barnehager. Det vil også sikre at offentlige midler i større grad kommer barna til gode gjennom flere ansatte i barnehager med lav bemanning. Det åpnes opp for replikkordskifte. Første replikant er Martin Henriksen. President,
Det vi har sett de siste årene er utvikling der det blir en lavere andel ideelle barnehager i den norske barnehagesektoren, en høyere andel kommersielle barnehager. Ifølge BDO så er det sånn at de største kommersielle kjedene har et stort overskudd de har opparbeidet seg, og at det er, altså, du får høyere avkastning på investert kapital på børsen, på barnehagen, på de fleste andre områder. Det er også klart at det er noen ulike betingelser for å drive ideelle og kommunale barnehager. I februar fikk Arbeiderpartiet sammen med KrF, Senterpartiet, SV flertall for at statsråden skulle utrede lovmessig skille mellom ideelle og kommersielle barnehager. Det er, som vi ser det, forutsetning for å kunne ta reelle grep for å styrke de ideelle. Vi har spurt statsråden om når vi kan forvente at han kommer tilbake med en sak om det her, for vi har ikke god tid med å sikre de ideelle og små barnehagene. Så mitt spørsmål er, når kan vi forvente at statsråden leverer på det vedtaket? Kan vi få det i 2019, som vi mener at det bør? Statsråd Sanner. President, det er jo interessant å merke seg den utålmodigheten som plutselig preger Arbeiderpartiet etter at man satt med regjeringsmakt i 8 år og ikke gjorde noe med dette. Det er den borgerlige regjeringen som nå har tatt tak i regelverket, fordi at vi ser at vi må ha et regelverk som er tilpasset den situasjonen som nå er i sektoren. Jeg er opptatt av at det skal være kunnskapsbasert, og jeg er opptatt av forutsigbarhet. Forutsigbarhet for de som drifter og eier barnehagene, og ikke minst forutsigbarhet for foreldrene. Det er bakgrunnen for at jeg ikke anbefaler at man nå, mens vi holder på med disse omfattende utredningene, skal vedta nye innstramninger. Så har jeg allerede redegjort for at vi tar sikte på å få forslaget på høring i løpet av våren 2019, og det betyr at vi tar sikte på også å få frem et forslag for Stortinget i løpet av 2019. Men det avhenger jo at vi får en helhet i dette som gjør at vi både kan ivareta mangfoldet, samtidig som vi sikrer gode og forutsigbare vilkår for de som drifter. Henriksen? President, da Stoltenberg II-regjeringen foreslo, først økte og deretter foreslo at tilskuddet til private barnehager skulle likestilles med kommunale, altså opp til 100% i løpet av forrige stortingsperiode, så var det forutsetning at det samtidig skulle innføre samme mulighet til å stille like krav til kommunale og private barnehager. Statsråden og regjeringen har fulgt opp den første forutsetningen, men ikke den andre. Det ville ha gitt kommunene et verktøy for både å sikre kvalitet, for å unngå uheldige utslag, for eksempel når det gjelder profitt- og gevinstuttak, men regjeringen har ikke fulgt opp. Og jeg lurer på, hva er årsaken til at det ikke har skjedd, at regjeringen har valgt å ikke innføre muligheten for å stille rimelige og like krav til alle barnehager? Statsråd Sanner. Ja, president, nå stiller vi jo like krav til alle barnehager når vi nå gjennomfører en bemanningsnorm. Det er en borgerlig regjering som nå gjennomfører en bemanningsnorm i samarbeid med Kristelig Folkeparti. Det er en borgerlig regjering som i samarbeid med KrF også gjennomfører en pedagognorm. Det gjelder alle barnehager, både private og kommunale barnehager. Det bidrar til at pengene i større grad kommer barna til gode, og det bidrar også til bedre kvalitet, der det blir flere pedagoger og flere ansatte. Så har vi nå en helhetlig gjennomgang av regelverket, og det er mange enkeltspørsmål som både representantene Henriksen og andre reiser i den sammenheng. Jeg er opptatt av at vi nå får sett helheten i dette, fordi at små endringer på ett område kan raskt gi store utslag på et annet. Så vi har nå en grundig gjennomgang, slik at vi sikrer forutsigbarhet for de som drifter og eier, og gode vilkår for barna, enten de går i private eller kommunale barnehager. Neste replikant er Marit Knutsdatter Strand. Strand. President, barnehager og eierform har vært et hett tema i det offentlige ordskiftet en lang stund nå. Og det er veldig bra vi får en helhetlig gjennomgang av regelverk og finansiering av barnehagene, og ikke minst tilsynet. Funn i rapporten til
Funn i rapporten fra Høgskolen i Innlandet viser at 17,4% av utgiftene til lønn i kommunale barnehager gikk til pensjonsutgifter i tidsrommet 2009-2013, mens kun 3,6% i samme periode gikk til pensjon i de private barnehagene. Dette bør bli sett på. Vil regjeringens gjennomgang se på innretningen og bruken av tilskudd til pensjonsutgifter? Statsråd Sanner. Ja, president, vi ser på alle de funnene som er fremkommet i de rapportene vi har bestilt. Og det er viktig for regjeringen å ha en kunnskapsbasert tilnærming til dette spørsmålet. Jeg merker meg at noen partier, og da inkluderer jeg ikke representanten Knutsdatter Strand og Senterpartiet, har en veldig ideologisk tilnærming. Jeg tror at Senterpartiet, i likhet med de borgerlige partiene, har en mer praktisk tilnærming til disse spørsmålene. Vi må sikre mangfold, og vi må sikre god kvalitet i barnehagene, enten de er kommunale eller private. Og da vil vi se på de funnene som både har kommet fra Høgskolen i Innlandet, fra Telemarksforskning og BDO, og andre interessante funn, og ikke minst se dem i sammenheng. Neste replikant er Marius Meisfjord Jøsevold. Jøsevold. President, SV har fremmet to løse forslag som kan hjelpe regjeringen til å sikre god økonomistyring. Ser statsråden problemet med at offentlige penger bevilget av denne forsamlingen, i likhet med hardt prøvet av norske kommuner, ikke går til pensjoner til norske arbeidsfolk, men til fest og moro på Cayman Island og andre skatteparadiser? President, jeg tror jeg må være ganske direkte og si at i denne saken har vi ikke behov for SVs hjelp. Vi er opptatt av å ha en kunnskapsbasert tilnærming til regelverket for barnehagesektoren. Derfor har vi bestilt grundige rapporter som vi nå vurderer, og vi vil se dem i sammenheng. Jeg tror at vi alle er tjent med at vi har en praktisk tilnærming til disse spørsmålene. Vi skal sikre god kvalitet for barna, og vi skal sikre et mangfold i sektoren. Og da går vi gjennom alle de spørsmålene som er reist og kommet frem i de rapportene vi har fått på bordet. Neste replikant er Bjørnar Moxnes. Deretter Martin Henriksen. Moxnes. President, nå må snart statsråden ta inn over seg det som skjer i den virkelige verden. En nedgang på 1227 ideelle barnehager på 10 år, og en økning på 1000 kommersielle barnehager i samme tidsrom. Det er altså et massivt angrep på valgfriheten og mangfold i barnehagesektoren. Det som skjer også på Jan Tore Sanners vakt. Og så er det ikke likebehandling i dagens system. Det er problemet. Rapporten fra Høgskolen på Innlandet viser jo at 1000 millioner skattekroner bevilget til pensjon i barnehager ikke går til pensjon, men går til ren profitt for eierne. Det er noe annet enn hvordan det er i kommunen og ideelle barnehager. I tillegg, den kommersielle forkjørsretten, altså med evigvarende rett på tilskudd for kommersielle barnehager, så at kommuner som må kutte i tilbudet kun kan legge ned kommunens egne barnehager, ikke justere på det kommersielle. Er statsråden for eller mot den typen ulike behandling av barnehager, altså den kommersielle forkjørsretten for de private? Statsråd Sanner. President, la meg først svare på den første påstanden om hvem som må ta virkeligheten inn over seg. Det er jo den borgerlige regjeringen i samarbeid med Kristelig Folkeparti som har tatt initiativ til en gjennomgang av regelverket. Fordi vi har sett at regelverket var tilpasset en tid hvor man ønsket å stimulere til en storstilt utbygging av private barnehager. Nå har vi en sektor som langt på vei er ferdig utbygget, og da er det vi som har tatt initiativ til å nå gå gjennom og skal utarbeide et nytt regelverk som er tilpasset den situasjonen vi nå har. Og da vil vi se på alle spørsmål, også de spørsmål som representanten Moxnes reiser, om forholdet mellom private og kommunale, forholdet til ideelle barnehager. Men det er viktig at vi nå får mulighet til å se disse spørsmålene i sammenheng, slik at vi ikke heller barnet ut med badevannet, men at vi får et regelverk som sikrer mangfoldet og som sikrer kvalitet for barna.
Neste replikant er Martin Henriksen. Henriksen. President, jeg takker statsråden for svaret i forrige runde med replikker. Men han svarte ikke på det jeg spurte om, derfor så vil jeg gjerne stille spørsmålet igjen om at kommunene skal ha mulighet til å stille like krav til kommunale og private barnehager. Statsråden viser til pedagognorm og bemanningsnorm, som jo er nasjonale krav, og det er bra. Der har jo opposisjonen på Stortinget i flere år i hele forrige stortingsperiode vært utålmodig, masa, ønsket at vi skulle få på plass en mer ambisiøs pedagognorm enn det regjeringen har lagt frem, og at man også skulle betale for bemanningsnormen. Er det noen ting som har vært en trussel mot ideelle og små barnehager, så er det jo manglende finansiering av den. Vi mener at det er et greit prinsipp at like oppgaver gir lik finansiering, og i dag så har kommunene få eller ingen virkemidler for å følge opp private barnehager som ikke følger kommunens egne kvalitetskrav. Vi snakker ikke om strengere, men like krav til alle barnehager. Hva er årsaken til at regjeringen har valgt å ikke følge opp den forutsetningen som altså Stoltenberg II-regjeringen la inn om muligheten for like kvalitetskrav til alle barnehager? Statsråd Sanner. President, jeg synes det er bra med utålmodighet fra opposisjonen. Nå vil ikke jeg som representanten gjøre å karakterisere det som mas. Jeg mer oppfatter det som en utålmodighet, og det er viktig at vi har god dialog også mellom regjeringen og opposisjon. Men jeg ønsker ikke nå å forskuttere de endringene som vi ser på. Jeg mener at det vil være galt når embedsverket sitter og går igjennom og ser helheten i disse forslagene, hvis jeg da skulle forskuttere eventuelle endringer. Det er helt fint å ha en ideologisk debatt om dette, og ulike forslag som kan sikre både mangfold og at pengene kommer barna til gode. Men jeg mener at det er galt å nå forskuttere eventuelle endringer. Nå må vi få mulighet til å se dette i sammenheng, og så får Stortinget god anledning til å drøfte dette, og da vil representanten få svar på alle de spørsmålene han har på dette feltet.